Nå tar jeg 23-5. Nå jeg 23 år, og jeg har 5 år eller mer sammenhengende jobberfaring. Jeg håper å komme på BI, og forhåpentligvis så lederutdannelse når jeg ferdig. Nå har jeg brukt en del år på å reise, og så bestemte jeg for nå var det på tide. Fant akademiet og tenkte, ok, nå skal jeg prøve å få litt ordentlige karakterer og gjøre det bra. Du får oppgaver som ligger på plattformen på nettet. Du går inn på de oppgavene og løser de. Og i løpet av ganske kort tid så får du svar av en faglærer. Det handler litt om fleksibilitet. Man har muligheten til å gjøre de forskjellige ting. Og når man ikke bor så sentralt, så man har sin egne, fått litt rutine på ting, man kjenner seg selv best. Kunne styre sin egen tid. Altså veldig frigjørende. Jeg har veldig positiv erfaring så langt i studiet. Fått konkret tilbakemelding på hva jeg trenger å gjøre. Og så er det veldig lett å ta kontakt hvis man lurer på noe ekstra. Altså, friheten kommer jo med et ansvar. Det er ikke noen lærer som henger over deg. Det er ingen som savner deg når du ikke dukker opp. Så prøv å holde fokus på det man driver med, og vær litt skjerpa.